da er endelig vi på plass i innlandet. Vi bor på landet, vi ferdig flyttet. Studioet helt opp og går, og vi har vår første sending, nystarten av Alternativ Media i morgen. Klokken 18. Og det som gleder oss veldig mye, det at allerede nå så det folk som støtter oss via den nye SMS-løsningen vi har, der folk kan skrive AM49 på SMS til 2003. Da støtter du Alternativ Media med 49 kroner om måneden. Dette vil bli veldig viktig å avgjøre etter hvert. Og du kan når som helst avslutte en avtale med å skrive AM49 stopp til 2003. Tusen hjertelig takk til alle dere som allerede før vi har satt i gang er på plass. Så morgen, min kjære, klokken 18. Da kjører vi. Da kjører vi på, og vi har muligens nå på gang på lørdagen i tillegg, med en Russland og Wagner-ekspert som en egen sending. Så gjenstår det bare for Anneli å si, den var ikke forberedt på, for du ser bare noe av det. Nei, jeg har en viktig ord til